Sebra strupper i pannen. Datostempel om håndledde. Hår og øynefarve vannført i passet. Til at jeg må spørre fra mitt tilhold i skogene. Når Arne Treholdt får 20 år i 1985 for å ha sagt noe til Sovjet vi aldri skal vite. Hva burde Einar Gerhardsen fått for å ha åpnet landets grenser for 150 nordamerikanske soldater i spionasjeoppdrag på Gardermoen 1956? Dette er ikke et dikt. Det er innledningen til en forsinket gravtale over Norge som uavhengig rike 1950-1940, 1945-1949. Kulturministeren er fri til å fremføre teksten for sine kolleger på det norske Stortinget. Spørsmålstilleren foreslår at ovenstående kunngjøres over NATO-senderen på Kolsås, både på norsk og oversatt til okkupantenes språk.